Vad ska vi se om den här kampen runt? Ja, det var en tuffad kamp på ett grindplan. Vi går upp till 1-0 då. Tror kanske att det ska gå bra, så blir det 1-1 rätt för pauser på ett litet unödvändigt mål. Dålig andra gång också, för vi inte klarar att häva, så det var inte gott nog selvfølgelig i det hele tatt. Nu är det 2 uker till neste kamp, så nu må vi reise oss, for nu begynner vi alvor både opp og ned. Så, ja. Hvordan nullstiller du deg til eventuelt neste kamp? Nei, det tror jeg skal gå bra. Det er ganske lenge til, så nå må vi trene godt og skjerpe oss, for å si sånn. Den økonomiske situasjonen, tror du det er ganske litt noe inne? Skal jeg være helt ærlig, så tror jeg det er ja. Men vi spilte dårlig i dag. Vi må røyse oss, men skal jeg være ærlig, så må jeg si ja. Jeg tar ja på det spørsmålet. Hvordan tror du det blir å samle inn ekstra penger? Du gikk jo ut og sitter her. Har du kommet godt i gang med det arbeidet, eller? Ja, det er begynt, så jeg skal jobbe hardt med det nå i 2 uker. Så jeg håper jeg skal være i mål. Det er mest på tanke på 2011-sesongen, så de som er med kommer ikke til å ta de vissa. Det blir konkurs, det kommer ikke til å gå i de store slukene. Ja. Og hvordan er responsen på tiltaket? Etter at det store viser på lørdag, så er det veldig bra faktisk. Jeg har egentlig ikke begynt, for det ble ganske sånn hastverk rundt. Det er mange som er med faktisk allerede, uten at de vet hva det trenger. Men det kommer til å bli veldig bra opplegg, tror jeg. Og kjempekveld på Rock Café. Utrolig bra som juleshow. Det er for å bære glimt. Men som sagt, så er det med tanke på 2011-sesongen, så de som går inn, de vil ikke tape en konkurs. Det er helt sikkert. Har du noen spesielt budskap til de som kunne tenke seg å støtte Glimt i krisen nå? Ja, det kommer til å bli veldig bra på Rock Café, og så kan de gå på kamp i 2011, og så er det turnering for unger da. Så det er mye i en sånn pakke, og så jeg tror det kommer til å bli veldig artig. Og spesielt på Rock Café, tror jeg det blir en fin kveld, midt i desember. Flott tiltak, hvertfall. Lykke til. Takk.